Hvordan friterer man en laks? Da har jeg tatt av hodet og hale. Ja. Legger buken mot. Går inn med en friteringskniv som bøylig. Legger kniven inn mot ryggbeinet litt skrått, for det legger jeg rett frem, så er det mye kjøtt fra ryggen ikke jeg får med. Aha. Så i dette tilfellet skrått nedover. Legger kniven godt inn til ryggbeinet og går. Da hører man sånn crunchy lyd. Ja, og det er jo positivt, for da er det jo både en kjempefersk fisk og bena du går helt riktig igjennom. Helt ut av halen. Så har du filetstykket. Aha.